Hei, jeg er Lise Hesten fra Sørlandet, og nå har jeg tenkt å rapportere ifra koronaområdet. Neida, jeg er ikke i karantene, men kommunen som jeg bor i har satt inn litt tiltak som gjør at jeg fremdeles går på jobb, men i et tomt hus. Altså ingen publikum. Så det begynte i dag, og det var veldig rart. Helt siden jeg kom i nytt bibliotek i høst, så har lokalet vært åpent for hvem som helst, så lenge kulturhuset som biblioteket er åpent. Og nå er kulturhuset stengt, og dermed så låser meg inn, sånn som jeg gjorde på det gamle biblioteket. Så da må man bare gjøre litt forfallens arbeid, rydde, gjøre ting som man kanskje ikke får så god tid til når det er folk der. I alle fall så er jeg nå hjemme etter jobb, og det er helg. Og jeg har tenkt at jeg skal lage en liten video hver dag, den tida som disse forholdsreglene går. Vi får se hvor lenge jeg orker det, men jeg synes at det kan være en litt artig måte å variere dagene på. Ellers kan det nok bli litt tøft med spesielle forhold på jobb og ingen aktivitet på kveldstid. Jeg har jo pleid å gå på basketball på mandaget, det er avlyst. Jeg har pleid å gå på korøving, og vi skulle hatt konsertet. Det ble avlyst. Jeg skulle på et treff med norske smulere, med smuleappen, neste helg. Og det håpet vi lenge på skulle gå seg til, men det ble avlyst selvfølgelig. Det har skjedd veldig mye det siste døgnet. Så nå ser en for seg at en må holde seg mest mulig i ro, holde seg mest mulig alene, og jeg forestiller meg at det blir mye å gå på nettet, prøve å være sosial på Facebook og andre sosiale medier, og kanskje ringe til noen. Kanskje ringe til noen som jeg ikke har snakket med på en stund. Det kan være en god idé. Det er andre gangen jeg leser denne serien. I morgen da krigen kom, av John Marston, som er en australsk forfatter. Det er inspirert av det landet han kommer ifra. Og en forestiller seg at dette landet blir inntatt av en fremmed makt. Og en ungdomsgjeng er tilfeldigvis på tur ute oppe i fjellet den helgen dette angrepet skjer. Og når de kommer tilbake, så skjønner de snart at det har skjedd noe. Dyrene som er på gården er døde nær av sult. Det er ingen folk der. Og det var masse fly som viste seg å være angrepsstyrke som fløy over hodet på dem når de overnatta ute i ødemarka. Og disse ungdommene får veldig fort behov for å finne ut hva som har skjedd, og i tillegg får de etter hvert et visst behov for å gjøre noe med saken. Kjempe imot denne overmakten, stikke kjepp i hjulene på fienden, og drive sabotasje. Det blir etter hvert veldig, veldig tøft. Det gjenger inn på disse ungdommene, både ting som skjer med dem, og ting de selv gjør etter hvert. Nå i tredje boka som jeg holder på med der, begynner de å bli litt ødelagte. Så jeg tenker at dette er en veldig realistisk serie om hva krig kan gjøre med menneskesinnet og med kroppen. Men for all del, det er veldig spennende, og det er sånn at en får lyst til at det skal gå bra med disse personene. Så anbefaler jeg virkelig. Det er 7 bøker i serien. Visst nok så ble ikke serien helt ferdig på norsk, men det skal gå an å lese bøkene likevel. Ellers så driver jeg og ser på en filmserie som også har en viss grad av katastrofe i seg. Det er Handmaid's Tale, sesong nummer 3, som jeg har lånt på DVD på biblioteket. Her er det jo en helt annen type fortelling, en dystopi, der en forestiller seg at den er i et fremtidig USA. Men inspirert av en bok av Margaret Atwood.
Det var nok først og fremst første sesongen som var inspirert av den boka. Andre og tredje sesongen bygger videre på dette og dikter litt fritt. Men sannsynligvis i samarbeid med forfatteren, vil jeg tro. Så dette begynner å bli kjempespennende. Nå er jo June fremdeles i Gilead og prøver å få ut barn som er blitt født i fangenskap. Lest en tegneserie nettopp som er ganske ny, som heter Laura Dean driver og dumper meg. Den er en manga-inspirert tegneserie. Det handler om hvor vanskelig det kan være å takle et forhold der den ene parten bare vil være helt fri, vil ha lov til å flørte med andre, være med andre, mens du selv er opp over ørene forelsket. Og litt om vennskap, litt om det å være lesbisk eller generelt skjev. Det tar ganske lang tid før hovedpersonen skjønner tegninga, skjønner hva som må til. Og så kan jeg vise frem den boka som jeg lånte med meg hjemme i dag, som jeg gleder meg til å begynne på, og som handler om en person som har vært mye fremme i media i det siste i Norge. Det er Jahn Teigen. Jeg så nettopp klipp fra begravelsen på nettet, og det var veldig sterkt å se på. Så dette er en person som har betydd mye for mange. Han har ikke betydd så fryktelig mye for meg personlig, men jeg gleder meg til å bli bedre kjent med Jahn Teigen. Da får vi se om vi ikke rapporterer mer i morgen. Ha det bra så lenge!